Bak meg akkurat nå det ganske spennende, for vi sa straks I gang med det som No Limit Hold'em, main event her I NM. Her autoritetene, her dealerne som gjør sine siste forberedelser, og en som, ja, jeg vil påstå at han kjent for å være pliktoppfyllende overfor alle autoriteter som aldri har snakket tilbake til en dommer I hele sitt liv. Jon Arne Riise, dette klær deg, gjør du ikke det? Det her de som styrer showet da, så må ha respekt for de. Men fra din fotballkarriere til poker, godt mulig at du kanskje ikke var kjent for den som alltid innfant deg I en fotballsetting. Hvordan det på pokerbordet? Føler du at det litt lettere å underlegge seg disse dealernes autoritet? Ja, du har ikke noe valg da. Det er ikke noe frem og tilbake. Og her reglene ganske klare I fotballmiljøet, så litt sånn synsing og sansing og litt sånn andre meninger. Men I poker så må du liksom følge reglene. Så det ikke noe stress, men for meg sitter mest med tålmodigheten. Å sitte lenge et bord og holde fokus lenge, det ikke lett for en som har litt mye energi. Men ikke det litt undervurdert? Undervurdert hvor vanskelig det faktisk å holde fysikken og holde hele det preget gjennom en full pokerdag? Altså når du skal sitte en 10-12 timer flere dager på rad, så det tøft, og det det som de beste spillere rå på. De har egne teknikker på å få hodet på andre plasser, og det prøver jeg prøver å tenke litt andre ting også når jeg sitter på bordet, for det såpass lenge og mange timer, så når jeg I et spill og med, så jeg der, og når jeg ikke med å kaste meg, så prøver jeg å gjøre andre, se film, serie, gjøre noe helt annet for å koble, for man blir sliten mentalt, altså det helt ufattelig tungt, og de som går hele veien og vinner, de har satt det 4-5 dager I 12 timer hver dag, det imponerende. Hvordan dere adrenalinrushet som du får I en pokerturnering? Altså, det noe helt spesielt, altså, når jeg har vært med en del ganger, og det beste med hele, å sitte og konkurrere mot andre, og alle fasonger, høyder og alder og kjønn, ikke sant, og jeg sliter med, for jeg blir nervøs I poker, altså når jeg får en god hånd, og det skikkelig pott, og det racing, og det liksom risiko for å ryke ut, da begynner jeg å skjelve. Og jeg prøver å skjule så godt jeg kan, men det jæklig vanskelig, så det noe jeg må spille med på for å komme inn I og prøve å holde roen, da, for det det beste. Du ser ikke skit på dem, at de har gode hender eller ikke, men jeg merker på pulsen at den øker ganske kraften for gode hender. Jeg kan gi deg en dårlig nyhet, Jon Arne, for jeg kan love deg at jeg kommer til å følge etter, komme bort til bordet ditt som her borte, se hvordan det går etter hvert dag, det vi I hvert fall kan si. Lykke til. Takk for det.